Banens beliggenhet oppe I fjellheimen jo helt spesiell. Det har blitt en utfordrende bane, så kan sette selv den beste sjåføren på prøve. Har vært et stort tomrom på Sør- og Vestlandet. Når vi vokste opp, så hadde vi plasser å kjøre fort og røre bilene våre. Det begynte egentlig med interesse for motorsyklen. Etter hvert så gikk jeg over til å mekke på bil og bygde min første bil når jeg var 18 år. Og så har det jo blitt ganske mange biler opp gjennom året. Jeg tror det viktig at det der arenaer og muligheter for ungdommen som liker litt utfordrende ting. Hvis du har en dårlig dag eller tenker på masse ting, eller du bare setter deg på sykkelen og tenker ikke på noe annet enn selve kjøringen, og da blir jo det på en måte en fri plass for meg. Jeg har jo alltid søkt etter spenning og action. Det er jo drømmen å prestere opp I verdenstoppen. Du ligger med kne og håper litt nesten av asfalten gjennom svingene. Hvis du har lyst til å være best, så pusher du 100% på oss og finner limitten. Når du kjører så på grensen av det, så er det fysisk mulig. Så det klart at det gir jo en sinnssyk mestringsfølelse. Bytte I go-kart, så har jeg kjørt 14 forskjellige biler på 21 forskjellige baner rundt forbi hele Europa. For vår del så innebar det mye reising. Min nærmeste bane her I Norge var jo I Østfold. Og det var viktig for oss å kunne både gi noe tilbake og være med og stimulere til at denne banen ble bygd, sånn at vi får en arena for ungdom og voksne å kunne kjøre på en trygg måte. Det som helt unikt jo at det under tak. Ellers det bare å kjøre ute, uansett hva vær det. Syklene og meg blir jo kravskittende. Etter banen kom, så har miljøet eksplodert helt. Det ekstremt mange nye fjes. Det har blitt et fantastisk anlegg, som gir mye bedre forutsetninger for lokale sjåfører. Racing, det livet. Alt før og etterpå bare vetting. Det en bane som har en veldig bra gjennomsnittshastighet og spennende å kjøre. Det høydeforskjell. For utlendinger så gjerne kommer opp fra flade Europa, og så kommer de opp I den bane som ligger opp I fjellheimen. Og så har du også mulighetene for å kunne ta bilturer inn til lysebåten, spesielle veier, I tilknytning til at de kommer og kjører på banen. Dette har blitt en fantastisk destinasjon for motorsport.